på riks.no. Thank you.
Thank you.
Friluftsliv for meg? Ja, det må vi ha ved det.
også majestetisk. Jeg kommer alltid liksom tilbake til havet. Hvis jeg til prins skal ha liksom sin beste mann alltid sin har i blodet. Men akkurat nå må jeg ha noe kaffegrøn. Og denne S-en her, som er bra til. Og i tillegg er det tomt bonus på drivstoff. Alle tanker blir fylt. Uansett hvordan du liker hele friluftslivet ditt, er den S-stasjonen innen rekkevidde. Vi er Norges naturlige stoppested. Dytte, bokkulte, brattekole. Lakkekarola, tubekluten. Tytteburote, dunkekula. Dinebok, lyttekukerunde. Kundeutbyttekalkulator. Se hva du ville fått i kundeutbytte. Gjensidige NU. Bytt til en billigere strømavtale. På elskling.no tar jeg bare noen minutter. Sammenlign og bytt kostnadsfritt på elskling.no. Du kan bytte det. Med billigmiddag fra Ekstra blir hverdagsmiddagen litt enklere. Det er fordi du planlegger, enkelt å handle, lett å lage og får litt små hos både store og små. Og så får du alltid 20% på et kylling, kjøtt, fisk og vegetarprodukt. Ja, og nå får du blant annet 20% på smårettkylling, kjøttpølse, fiskegrateng og vegetarprodukt. Se middagstips på NO Ekstra. Gjør middagen billig hos Ekstra. Yeah.
Thank you.
200 hverdagsvalgitter til kun en tid.
sukker. Alt til kun 10 kroner. Se alle tilbudene på meny.no eller kom an om din nærmeste menybutikk. Vet du hva jeg har gjort? Jeg har samlet lånet mine og sikkert på noen kostnader. Værste mye faktisk. Smarta.no. Smarta sammenlignet over 50 smarte lånere og 4 kroner smålån helt rett. Smart, ikke sant? Ta smarte lån, du også. Smarta. Thank you.
til Bon Jovi. Som hans, Jake. Han. Come on.